Da skal vi over til Voss og til Vestland. Neste taler ut er Linda Monsen Merkesdal. Vær så god, Linda. Kjære landsmøte, nå er det vanlige folk sin tur i by og land. Vi i Arbeiderpartiet har ansvar for å utvikle og gjennomføre politikken som representerer folk i hele vårt vidstrakte land. Dette gjennom et samspill. Et samspill der vi ser verdien av hver eneste by og alle våre byer. Da distrikten ikke er en lillebror, men en tvillingbror. For å få dette til skal vi jobbe ovenfra og ned. Da medlemmene er på topp, og stemmene fra hvert enkelt medlem og lokallag er den røde tråden som blir til vår felles ferdig utformede politikk. Sånn utvikles god arbeiderpartipolitikk. Politikken blir en trygg politisk ryggrad for vårt fellesskap i by og land. Distriktene sine areal og ressurser benyttes ofte til fellesskapets beste, og da må vi sørge for at fagbevegelsen, lokallag, medlemmer og befolkning blir hørt og inkludert i prosessene. Dette er viktige faktorer for vår troverdighet som ett lag, som ett parti i små og store kommuner. Politikken vår må vise vilje til å gi tilbake til distriktene i form av infrastruktur, arbeidsplasser og velferdstjenester. Sånn bygges tillit mellom by og land. Og når vi skal vedta og debattere vår felles politikk, er det viktig å vise bredden i vårt parti. Landsmøtet her vi er i dag bør være en plass der alle delegater har mulighet til å ta ordet. Sånn gir vi stemme til hele vårt lille land. Og hver krik og krok i dette landet har sin plass i Arbeiderpartiet. Når vi nå lytter til disse og så former vår politikk, ja, da kan vi med en politisk ryggrad si, nå er det vanlige folk sin tur i by og land. Takk.